Så nå skal du få lov å høre en fantastisk historie. Og antagelig ikke bare én historie, men flere historier om mennesker som deg, som ønsker å løfte andre, og som får en reise over. Oi, ho! Skal vi se. Nå hører jeg meg selv i ekko. Det betyr at jeg er live. Så da skal jeg trykke på en knapp og fortelle deg at du skal høre denne historien om et menneske som deg ønsker å løfte andre, men kanskje kjente at hun fikk ikke brukt seg selv på den måten hun trengte, og hva hun gjorde for å komme dit at hun nå løfter mange mennesker. Det er en inspirerende dame som jeg snakker med flere ganger i uka, og som inspirerer meg veldig, og som jeg gleder meg til å dele med deg. Men hun er også en advarsel her, veldig personlig. Så hun får ofte en veldig personlig kontakt med de hun snakker med, og nå har hun muligheten til å dele med deg. Og jeg aner ikke hvor det her vil ende, men det blir veldig spennende. Så hei, Karine. Hei, hei, Peter. Og hei, alle Yes. sammen. Hei, alle sammen. Ja. Så fint. Så nå er jeg spent. Du er nemlig Hvordan skal vi introdusere deg? Du er blomstrende, vakker og Engasjert. engasjert. Og det som er at du har tatt Leadership Heart coach-utdannelsen, og nå er du en del av Leadership Heart-teamet og jobber som mentor-coach og snakker med mange mennesker som uavhengig om den blir med eller ikke, får en klarhet og en reise i seg selv. Så når du hopper på telefonen og snakker med folk, hva er det du opplever da at skjer i møtet mellom dere? Det jeg er opptatt av i hvert møte jeg har med mennesker, det er at jeg får en ordentlig kontakt. Og det handler om at jeg først og fremst er påkoblet meg. Slik at jeg kan nå hver enkelt med meg. Mitt sanne meg. Og det er det som er det store møtet. Som jeg opplever er det store hver gang jeg ringer og snakker med noen. For vi får da en Fordi jeg er sann, så får vi en samtale som blir sann for begge to. Og det er ikke bare godt for meg, håper jeg. Det er også godt for den andre. Altså at vi møtes. Så i en sånn typisk samtale, hva er det egentlig handler om når folk ber om en gjennombruddssamtale? For vi skal snakke om gjennombruddene dine, vi skal snakke om gjennombruddene til mennesker du snakker med. Men hva er det som er Hvor er folk når du begynner å nøste i livet deres? Hvor pleier folk å være i seg selv? Jeg opplever nok at det er veldig, veldig mange, særlig hvis man er blitt litt opp i årene, at det begynner å røyne litt på rent personlig. Og slik som en sa til meg en gang, så sa hun jeg har alt. Jeg har godt liv, jeg har god, snill mann, søte barn, god jobb. Men allikevel mangler jeg alt. Og det syns jeg kjenner går igjen. Og jeg kjenner meg igjen i det, i der jeg var når jeg trengte å gjøre en kall det en snuoperasjon, da. Eller gå over broen. Så hvor var du i forhold til å ha alt, men mangle alt? Som du nevnte, som jeg tror mange vil kjenne seg igjen i. Men så nevnte du at det spiller inn på hvor du var. Hvor var du sjøl, da? Jeg hadde et kjempespennende liv, egentlig. Jeg reiste masse, jobbet i utlandet. En mann i mitt liv jobbet jeg sammen med, så vi har jo kjempehyggelig. Flotte barn, både han og jeg, og deilig hus og alt var egentlig såre vel. Men det var et eller annet inni meg som banket på, som ville ut, og som ikke fikk sitt uttrykk i det jeg holdt på med. Som nok endte i at jeg Det var vel grunnen til at jeg ble syk til slutt. Fordi jeg ikke lyttet på den stemmen eller den som banket på inne i meg, da. Og er det sånn du har det nå, Karine? Nei. Så hva er det egentlig som har endra seg?
det som endret seg var at jeg ble syk og sto foran en mulighet til å gå på medisin resten av livet. Og det ville jeg ikke. Så jeg skjønte plutselig at jeg måtte gjøre noe veldig annerledes. Og begynte å kjenne innover. Og der var det en som ønsket å løfte andre og meg selv. Og akkurat den setningen hadde jeg nok ikke sånn klart for meg, men når jeg så Leadership by Heart-logoen, og bare løft andre og deg selv, så skjønte jeg at det var akkurat det jeg ville. Og ringte og fikk booket min plass med en gang. Og selvfølgelig med mange andre ting som også måtte gjøres, som jeg tok en aksjon på, så har denne utdannelsen virkelig gitt meg den forståelsen og tryggheten på hvem jeg er, og hva jeg vil gi, og hva jeg har å gi til andre, og hvordan jeg vil uttrykke det, ikke minst. For en ting er å vite hvor man skal, men en annen ting er å faktisk tørre å stå i det og si at dette her er meg. Da løsnet det, og så ble jeg frisk. Du ble frisk også? Mm. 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 Så du nevnte at du hadde alt, men likevel var det noe inni deg som kime av noe, og så resonerte det av Leadership by Heart, løft andre over deg selv, og så begynte du prosessen, du ble frisk, du tok en aksjon med andre ting også, så det ikke utdannelsen i seg selv, det kan vi aldri hevde, selv om mange har opplevelsen av tilfriskning, men det er fordi de begynner å lytte til hjertet, og de begynner å gjøre det som er nødvendig for, det, i, for dem selv i prosessen. Men så er det nå da, som du fortsatt har mann i ditt liv, og fortsatt har vakre barn, og du fortsatt har huset ditt, og du har alt det fine du hadde, men hva er det du har lagt til nå ved å lytte og gjøre det som er riktig for deg? Hvordan lever du nå? Hvem påvirker du, og hvordan føles det? Tre spørsmål på en gang. Ja. Hva jeg gjør, først og fremst, så er jeg mye mer bevisst i min hverdag. Sånn at jeg til enhver tid velger hvem jeg vil være, og hva jeg vil være, og hvor jeg vil være. Og med hvem jeg vil være. Så det er mange ting jeg velger, slik at jeg skaper min hverdag. Jeg skaper den verden jeg vil ha rundt meg. Og disse verktøyene som jeg har fått gjennom LBH, de har vært utrolig fine og nyttige, og holder meg også på en stø kurs gjennom hverdagen, også etter at utdanningen er ferdig. Dette er på en måte en omveltning av en måte å leve i livet på, vil jeg si. Og det neste er i forhold til hva jeg gjør som jobb, som yrket mitt, som har til dels endret seg, eller i hvert fall endret seg fra der jeg var akkurat da jeg måtte gjøre en omveltning. Jeg har tidligere også jobbet som alternativ medisiner, men gikk bort fra det en lang periode, og jobbet i næringsliv i stedet for å ut og reiste. Og det, jeg kom tilbake til at jeg skal jo jobbe med mennesker. Jeg ønsker at hver og en av oss skal få tak på den de virkelig er, helt innerst, bakerst, bakenfor kroppen og bakenfor alle tankene om hvem jeg er og hvilken karriere jeg skal ha og hvor snill og flink og god jeg er. Bakenfor det, der det ligger det er storheten i meg, og storheten i fellesskapet ligger. Den har jeg fått tak på en annen måte, og det er det som er godt. Du nevner på en måte at du har funnet tryggheten i å være deg selv. Du nevner at du har funnet storheten i deg selv. Du kan leve det på en måte. Noe som er godt for deg og godt for andre, og du storhet i fellesskapet. Hvordan opplever du at det skaper endring hos andre mennesker?
Hørte du spørsmålet? Ja. Mm. Jeg hørte det. Altså, endringen kommer i det endringen hos meg. Så når jeg kommer fra hjertet, når jeg kommer i ren kjærlighet, og det høres nesten litt sånn banalt ut, men det det handler om. Jeg kommer i ren kjærlighet, og når jeg klarer å være der, for det ikke noe sånn helt selvfølgelig at når du har gått et år på Leadership Art, så du bare vips der. Dette et arbeid, og som jeg må holde ved like daglig, og være bevisst på at jeg der, og komme fra hjertet, så skjer det noe i relasjonen med de jeg forholder meg til. Også i de relasjoner, familiære relasjoner for eksempel, som jeg har hatt det vanskelig med. Så skjer det noe nytt. Og det fantastisk. Det er rett og slett fantastisk. Det er magisk. Ja, fordi det, da skjer det noe i relasjonene ved at du endrer deg selv og måten du i relasjonene på. Men så, det jeg lurte litt på, hva skjer med deg da? Så begynner du å si at det fantastisk og det magisk, og så ler du en sånn fortryllende latter. Hvordan oppleves det egentlig? Da oppleves det frigjørende, vil jeg si. Når jeg kan, når jeg klarer å virkelig holde rundt min mor, og sitte sammen med henne i en opplevelse at jeg virkelig elsker henne, så vet jeg at hun tar imot det, og det bare det hun har lengtet etter. Og jeg blir litt rørt av det, kjenner jeg. Mm. For det så stort. Det veldig rørende. Veldig rørende å kunne være der med mennesker. Særlig når det har vært vanskelig tidligere. Det utrolig godt. Det falt ut et lite øyeblikk der, men at det frigjørende og deilig nå, men det hadde vært vanskelig tidligere, var det jeg hørte deg si. Ja, altså at i en relasjon hvor man klarer å komme fra hjertet i dyp kjærlighet til de man har rundt seg, også de som man har hatt det vanskelig med. Og ofte har vi det jo stritt med nær familie, fordi vi forskjellige og ting skjer. Og det å kunne være i en kjærlig relasjon hvor virkelig du kjenner at jeg elsker deg selv om vi har hatt det vanskelig, og kjenne at det blir tatt imot, og det det den andre også ønsker. Uten noe verdisetting, uten noe snakk, uten noen ting, fordi at det bare skjer når jeg endrer meg. Så jeg har jo den der boka mi da, som jeg har skrevet, som handler om løft deg selv, unnskyld, løft andre og deg selv, jeg har glemt titelen. Så her jo poenget at du løfter deg selv, og så møter du de vanskelige relasjonene som ofte de nære relasjonene, og fordi du har løftet deg selv, og du kontinuerlig gjør det, og du annerledes, så merkes den endringen, og da det veldig ofte at vi har forskjellige strategier, vi har forskjellige vi sier ting, og vi har mønster vi går, og sånn, hvor vi krasjer med hverandre, men bakenfor de forskjellige strategiene, så har vi jo de samme behovene. Vi ønsker å bli sett, vi ønsker å bli hørt, vi ønsker å bli elsket. Og når du har løftet deg selv, så kan du gi det til andre, som du sier, og det føles utrolig godt. Det er jeg veldig glad du deler, og det er veldig ekte personlig. Samtidig da, så kom jo du fra første karriere ved å ha drevet en klinikk i 7 år, og så vært i næringslivet og reist rundt i verden og vært prosjektleder og gjort ganske store og kule ting. Og så du da kjenner at det mer, jeg vil ha mer. Jeg har jo alt, men jeg mangler alt, som du sier, som du nevnte at jeg har også. Og så spør jeg deg liksom hvor du var, og du var, det hastet, altså, du måtte enten på medisin resten av livet eller gjøre noe, så gjorde du noe. Og så spør jeg deg hvordan det så kommer det til sånn magisk og fantastisk, og du lyser opp, men du lyser opp, og så forteller du eksempler på hvordan det endrer i nære relasjoner, endrer hvordan du forholder deg til andre. Men når du da, nå som du på telefonen, og du coacher, og du støtter, og du har gjennombruddssamtaler med mange mennesker som kommer i kontakt med oss i Leadership Art, hvordan opplever du at du som coach, altså det å bruke coaching, hvordan opplever du at folk tar imot det, og hva som kan skje i møtet der?
Hvordan de tar det imot, sånn helt i starten av en samtale, den litt varierende. Mange veldig redde. Uten at jeg helt kan forklare det, men når jeg sann i meg, så kommer de over den barrieren. Og så kan vi snakke om også hva det som vanskelig for dem, da. Hvordan de har det, hvordan de føler det, hvordan hverdagen for dem. Hvordan det påvirker relasjonene deres. Hvordan det påvirker selvfølelse, opplevelsen av å være i sin egen hverdag. Barna, jobben. Og mange strever. Men så det vidunderlige, det jo at de aller fleste har noen store drømmer. Og de utrolig flotte og vakre og store. Og jeg så takknemlig for at de vil dele dette med meg. Og så finner vi på en måte veien over fra å være i denne vanskelige opplevelsen av hvordan de har det, til å gå over broen til virkelig der de helt forløst. Der det som banker på hos dem har fått sitt uttrykk. Og da bare noen gråter av glede og noen jubler av glede. Og det fantastisk det de vet de har tilgang til. Og når man der, så vet man jo at man har det. Og da er det jo sånn egentlig. Underveis på broen så kan det jo være blokkeringer, og de kan jo være noe man vet om, traumer man kjenner fra før. Men det kan også være ting som ikke mulig å tenke seg til, og ikke mulig å kjenne seg igjen her i nåtid. Men man må lete litt mer bakover i systemet da. Hvor det kan ligge ting nedarvet genetisk, for eksempel, eller miljømessig. Så det du gjør i en sånn samtale å finne ut hvor folk og når du da sier at mange har det litt vanskelig, så det er ikke sånn det ser ut på forsiden. Altså, jeg hadde en periode hvor jeg gjorde disse gjennombruddssamtalene, og før samtalen så googlet jeg de jeg skal snakke med, og jeg sjekket den på Facebook. Og så tenkte jeg, åh, himla, hva skal jeg snakke med det mennesket her? Det ser ut som det liksom verdensmester, kan gjøre hva som helst. Og det bare det glansbildet. Ja, her det sikkert ikke noe å rip opp i. Og så kom jeg i samtalen, og så hadde den fasade først, og så var det egentlig ikke så greit der inne. Og det var ganske mye som måtte til. Og det gjelder ikke alle, men da var jeg sånn, oi, den sosiale profilen og maskespillet og det vi prøver å være utad, ikke nødvendigvis det som sant. Og for meg da, så jeg jo kjempefornøyd med livet mitt, men akkurat i dag så litt sånn, ja, jeg smiler ikke helt, ja, i dag. Men så tenker jeg, det det som sant. Så jeg med det i stedet. Mens når vi snakker med folk, så sånn ytre, så jo takk, det går fint, sier den til naboen. Men når vi begynner å nøste, så det sånn, jo, vi klarer oss, men det noe mer vi vil. Det er en lengsel etter noe mer, altså, det en sånn tomhetsfølelse over at, ja, det gnister ikke helt, det har jo, jeg vet at det kan bli bedre enn dette. Kjenner du igjen det? Det er ganske mange som snakker om en tomhetsfølelse. Som meningsløshet, at de ikke har sammenheng, de ser seg ikke selv i sammenhengen, og at når de også ser seg selv om 5 år, så veldig mange grå og bittre, sure kjæringer eller menn. Om 10 år så de ikke, og det har vært en vekker for meg. At mange der at om 10 år, hvis de har det sånn som de har det nå, og det ikke skjer en endring, så de ikke. Ja. Det minner meg på samtaler jeg har hatt selv, hvor
hvor vi kommer til det at nei, det ikke så ille å være her nå, men hvis det fortsetter å ha det sånn som nå, og du som ser på det kan også kjenne på hvordan har du det nå, og hvordan ville det vært om du hadde det sånn som nå om 5 år, hvordan ville det føltes gjennom 10 år? Og da er det jo liksom, å nei, da er jeg grå, da er jeg kastet bort livet mitt, da er jeg bitter, da er jeg sur, da er liksom, og den frustrasjonen kommer jo at vi har ulevet liv, vi har potensialet som vi egentlig vil ut med, vi er blomster som vil blomstre mer, og hvis vi går glipp av muligheten, så blir vi lei oss og skuffet over oss selv. Så det er den smertefulle fasen da, som vi ofte kommer inn i, men så er det selvfølgelig som du sier, en bro, altså vi har muligheten til, ikke bare se for oss en stor ting, men å komme i kontakt med noe som er større. Og hva er det folk pleier å si da? Når de kommer i kontakt med det? Ja, men med det de egentlig vil. Ja, da er det jo, da plutselig så finner de ro, de finner glede, de finner en kjærlighet og fellesskap. Veldig mange finner fellesskap og en følelse av fornyet energi, altså litt sånn utømmelig energi. Og så vil veldig mange, mange ser at de står foran en stor flokk med mennesker og inspirerer og hjelper, og de får lov til å gi masse kjærlighet. De kjenner at de stråler masse kjærlighet, og så ser de utover alle disse ansiktene som er der ute som de snakker til og inspirerer, og så får de masse kjærlighet tilbake av de inspirerer og snakker til. Så at det er en, de opplever at det er mulig å nå et sted hvor vi alle utveksler kjærlighet og inspirasjon og løfter hverandre uten dømming og verdisetting og kritikk. Og det trigger litt følelser, eller? Å kunne være der? Ja, da er det gråt og latter, og det er både gråt og ler vi begge to. Gjerne, for det er jo vakkert. Ja, det er det. Og jeg lar meg rive med når jeg hører en sånn fantastisk drøm. Det er jo helt vidunderlig å være der sammen med hver enkelt. Hvor de kjenner at plutselig er de hele seg. Og får lov til å virke med hele seg og får en mening med sitt liv. Da har de jo virkelig glede og latter. Det er vakkert. Så du avduker altså både endringslysten og hva som er mulig etter endringa, og det høres jo veldig, veldig flott ut, men tror du det er faktisk mulig for folk å faktisk leve det? Jeg vet det er mulig, for jeg lever det. Så det vet jeg, og så har jeg fantastiske kolleger som også har kommet dit. Så ja, det er mulig. Jeg vet det er mulig. Du har jo selv tatt Leadership Art Coach-utdannelsen og gått gjennom akkurat den prosessen. Hvordan var det? Så du forskjell når folk begynte å avslutte? Ja. Jeg så til og med at folk endret utseende fra å være bistre, tilbaketrukne og litt stramme og grå i huden til å bli glittrende, friske, blide, utadvendte. Altså, jeg trodde ikke det var mulig. Det har virkelig vært altså at folk kan endre utseende rett og slett på å få det så mye bedre. Og nå inn til seg selv. Og så er det den tryggheten som kommer til uttrykk på helt sånn, det var veldig morsomt. Når dere startet, kullet dere startet, så møttes det en oppstart. Og da var det veldig mange som var liksom sånn grå, litt sånn, holdt seg litt tilbake, og var litt sånn, det var, hvis jeg hadde tatt fram en mikrofon og gått på scenen og sagt når noen skulle holde en spontan tale, så var det ingen som hadde rekt opp han, kanskje 2-3 som hadde rekt opp han da, men ikke så veldig mange. Mens på avslutningen så var det ikke engang planlagt, men da hadde jeg en ekstra mikrofon i hånda, og alle sammen tok jo den og holdt en spontan tale. Og ikke fordi vi har øvd på å være på scenen eller øvd på tale, og det var jo ikke viktig, talen var ikke viktig. Men det bare sier noe om liksom tryggheten og gnisten. Og det er jo ofte det å snakke foran forsamling, er noe folk er kjemperedde for.
Mens den redselen jo frykt, og frykten nå blåst bort. Det jo blåst bort. Jeg skal møte deg og mange andre nå, i morgen faktisk. Ja, det gleder meg. Yay! Wow, så nå jo det sånn at vi har åpnet kalenderen din og min og et koppel av fantastiske mennesker, og vi har et fantastisk team som gjør nettopp disse gjennombruddssamtalene. Og hvis du en som ser på og du ønsker å snakke med Karine eller en av de andre fantastiske mentorcoachene i Leadership Art som nettopp tar folk igjennom, finner ut hvor du og hvor vil du egentlig, og hvordan kan det bli mulig for deg? Hva trenger du for å komme dit? Og det det vi gjør i de samtalene, og det gratis, det uforpliktende. Og det også måten vi sidler folk som vil passe til leadership av coachutdannelsen eller ikke. For coachutdannelsen vår det vi veldig selektive med. Vi vil nemlig ha med folk som klare for å gløde, for å tre inn i neste kapittel av livet, og ikke bli sånn grå mus som blir gretne, sure, og føler at det blir borte, men de som faktisk klare for å si, hei, vet du hva, jeg har mer som jeg vil ut med. Jeg har alt, men jeg mangler alt, og nå vil jeg claime det, sånn at på engelsk, nå vil jeg ta det tilbake, nå vil jeg eie det, nå vil jeg leve det, nå vil jeg leve. Og det screener vi i samtalen, og vi tilbyr aldri å være med i coachutdannelsen til folk som ikke passer, og de vi sier, vet du hva, jeg tror du en god match, de blir ofte veldig, veldig glade over å på en måte få den muligheten. Så det gjør vi også i samtalen, og bare for å være helt tydelig på det, men samtalen i seg selv, absolutt alle jeg har snakket med har vært veldig, veldig glad for samtalen, fordi den gir klarhet, tydelighet på hvor jeg egentlig, at noen ser meg og snakker med meg, rommer meg, ekte med meg, stiller meg gode spørsmål, så jeg blir klar over, ah, her jeg, og det egentlig det jeg vil, da blir det tydelig for meg. Så bare i går så var det to stykker som tok kontakt, som sa, Peter, jeg takker deg for samtalen, det har virkelig gitt meg klarhet på hva jeg skal videre, og det ikke leadership art coachutdannelsen. Og da ble jeg veldig glad, for da den veldig klare, så sier jeg, yes, da har jeg vært der og tjent det menneske, og det det viktigste for meg, å virkelig møte folk i kjærlighet, og kjenne dem, og sånn det kanskje for deg også, Karine. Ja da. Der, blant annet hadde jeg en som trengte å, at jeg var litt etter henne og spurte, hvordan har du gjort oppgaven din nå? Har du fått laget annonsen din? Har du skrevet? Har du bare fulgt den opp noen dager? Og så fikk hun gjort det, og så var hun strålende fornøyd. Hun skulle ikke begynne på leadership, har jeg hørt. Sånn det av og til. Vi har mange, veldig mange vi snakket med som har superlyst til å bli med, og som får det til. Og så har vi noen som bare trenger den samtalen. Og hvis du ser på det, kjenner at jeg kan ha gått av noen samtale, jeg klar for en sånn samtale, så det altså en link ved denne videoen som går over til en side der det står snakkes. cf.peterskjønning.no/snakkes, og der kan vi snakkes. Der finner du en video med meg, du finner blant annet en video med Karine, du finner, og det her det viktigste, en kalender. Og på den kalenderen så må du først sjekke at det OK, at tidssona det riktig, så vi ser faktisk treffer hverandre, og så kan du booke din tid i kalenderen. Og da får du en time på tråden med en av oss, og så finner du ut, hvor du egentlig? Hvor vil du egentlig? Hvordan ville det kjennes? Og hva skal til for at du kan leve den gleden? Og gi det til andre, altså øke gleden. Den største gleden vi kan ha å gjøre andre glad. Og det opplever vi hele tiden, Karine. Ja. Ja. Så det gir oss en sånn, å, en fantastisk jobb vi har. Og vi har lyst til å dele den fantastiske arbeidshverdagen vår med deg. Så hvis du ser på, og du har lyst på en samtale, så kan du klikke dit. Hvis ikke, så kan du jo bare gi oss en tommel opp, eller et hjerte, eller en kommentar, så vet vi at du har sett dette, og at det ga mening for deg. Hvis noen vurderer, liksom, det høres kanskje litt skummelt ut med en sånn samtale, hva tenker du da, Karine? Hva er nyttig for den personen å vite? Det nyttig å vite at vi ikke ute etter å ta noen, så det bare vennlighet du møter i telefonen. Alle de som svarer eller ringer deg, de kjempesøte og der for å løfte deg og seg selv. For i møte så løfter vi hverandre. Og det det som magisk og fantastisk. Så det bare å ringe og glede deg til samtalen.
Yes, så fint, så flott. Så første steget, hvis det her kjennes riktig, å gå til den nettsiden du ser link til, som heter Snakkes, og der har du en kalender hvor du kan booke din tid med oss, og så snakkes vi. Yes, tusen takk, Karine, for at du delte med oss, og jeg vet at du har en telefon som venter, en person som vil løftes, så la oss gå og gjøre det. Ja, takk skal du ha, Petter, og takk alle sammen. Ha en god takk. Dag. Hei. Aha.